Hei sann, YouTube, og hjertelig velkommen tilbake til Newbirds kanal. I dag så er det nok en episode av Norske byggeklosser. Det regner, og dere ser noe nytt nå her. Galgen er jo ikke ny, men ja. Jeg har drevet og jobba fælt nå i det siste. Jeg har rivet alt her, som dere ser. Alt er jevna med bakken, og jeg har laget en gigantisk mur. Dere får kommentere hva dere syns om muren. Jeg personlig er veldig fornøyd. Litt sånn fine detaljer og ja. Litt sånn opp ned stairs også, ja. Nei, jeg syns det ble ganske bra gjennomført. Jeg har tenkt å også grave rundt hele, da. Kanskje ha sånn én, to, tre, ja, fire bred, kanskje. Og så rundt hele, og så ha lava rundt og ja. Så svær inngangsport, da. Det må jeg ha. Jeg må ordne en svær inngangsport med noe lava på sida og ja. Nei, dette skal bli kult. Jeg tenkte å lage en liten sånn derre, hva skal jeg si? Litt sånn, liten sånn derre by, da. Så jeg tenkte å ha et marked og en farms og sånn, da. Og da kommer vi til topicen for videoen i dag. Jeg tenkte å Dette her blir også på en måte en tutorial. På en måte, da. Tenker jeg. Fordi hvis dere følger med nå, så kan dere se hvordan man lager en automatisk melonfarm. Det tenkte jeg å vise i dag. Så da blir det litt sånn telling og diverse. Da skal jeg ta fram spaden min og diverse tools som jeg trenger. Ja. Ja. Hvis vi tenker fire herifra. Én, to, tre, fire. Da blir det her. Kan vi lage en renne på syv her, da? Én, to, tre, fire, fem, seks, sju. Så fyller vi den med vann. Bare gjør sånn fort. Sånn. Og så hover det opp her. Sånn. Og så kan vi plante. Kanskje vi rekker å se at det kommer noen meloner innen episoden er over, så jeg kan demonstrere for dere at det virkelig fungerer. Skal vi se sånn. Det er syv nå. Én, to, tre, fire, fem, seks, sju. Ja. Så jeg skal bare fylle opp helt, det. Sånn at we make sure that every soil gets water. Newbert, som er proff i engelsk, vet. Sånn. Og så skal du da grave ut Oi sann. Her sånn. Her må du grave to ned. Fordi her Oi, se her. Her traff vi på noe. Oi, oi, oi. Nei, ikke si han kommer til å ødelegge videoen, da. Vær så snill, liksom. Hold deg unna. Skal vi bare gå berserk? Håpe på det beste. Attack. Ja! Åh! Så er det en sånn en nå. Yes da. Men dette naila vi. Det syns jeg. Skal vi se her nå. Oi, enda en. Ja, men i svarte, da. Jeg spiller en video. Faen, ass. Skal vi se her nå. Den skal være to dyp. Så da må vi sette dirt her. For her skal vi nemlig sette sticky pistons. Jeg har sticky pistons her. Sånn. Oppå her skal det være dirt. Fordi når en melon vokser, så vokser liksom stilken opp der, og melonen blir satt til sida. Så da blir den satt der. Skal vi se. Så graver vi to ned bortover her. Ja, det ble litt langt, men det går helt fint. Eller nei, det går ikke helt fint. Sånn. Og så graver vi denne. Den her skal vi ha noe redstone. Det er veldig billig å lage den her, da. Du bruker 14 sticky pistons og 8 redstone repeaters. Da setter du en redstone repeater på annenhver sticky piston. Sånn. Så det er fire på hver side. Så skal vi sette Deilig! Nå er det sol. Nå slutta det å regne. Så skal vi sette redstone overalt her, sånn. Overalt. Så
tar du og miner, holdt jeg på å si. Fjerner dirt. Bort hit til midten, og så fjerner du den under der. Sånn. Så bare drar du redstone hele veien, sånn. Nå skal vi gjøre akkurat det samme på motsatt side. Åpne her. Her skal sticky pistons være. Sånn. Skal vi plassere dem. Det er veldig enkelt å lage den her. Så jeg håper dere følger godt med og lærer. Det setter jeg stor pris på at dere faktisk kan lære av videoene mine også. Sånn. Setter vi dirt opp på disse. Og fjerner denne. Sånn. Da er det repeater på annen vær igjen. Sånn. Og så er det redstone overalt. Så må jeg bare gi en liten shoutout til Dr. General, som donerte masse cobblestone til meg tidligere i dag. Du ser jo veggen rundt her. Og Hovarudo, tror jeg han heter. Ja. Som også donerte masse cobblestone. Og Dr. General, som ga oss redstone. Block of redstone. Så er 50 block of redstone. Fikk en hel stack. Men jeg skal levere tilbake det jeg ikke bruker da, så klart. Ja. Så det. Det var veldig snilt av dem. Og da drar du da redstone hele veien og bort hit igjen. Så setter du en lever oppå der. Nå skal jeg vise dere hva som skjer. Bam! Det som skjer her nå er at stilken som kommer opp vil plante melonen her. Og den melonen tar litt tid å slå igjennom. Og for å bare slippe å drive og slå på melonen hele tiden, så er det mye kulere å bare dra i spaken og bare si, ja, fuck you, I did something better, liksom, ja, ja. Du skjønner hva jeg mener. Du fant en måte å gjøre det bedre på, da. Så da får du harveste alle de. Ikke sant? Så da er det egentlig bare å tette igjen, siden nå har vi også testet at det fungerer, ikke sant? Så da bare tetter man igjen sånn. Det er flott, det. Sånn. Det blir så fint, og ja da. Jeg kommer til å justere litt på det her etterpå, at etter jeg har avsluttet serien, så det blir skikkelig strøkent her. Men uansett, da får dere liksom, nå ser dere da hvordan den fungerer. Veldig fin, og kan også brukes som en karusell. Jeg er veldig glad i karuseller, så jeg kan også hoppe opp og ned. Oi, sånn. Så det. En liten sånn fin liten ting. Liten tutorial. Så det. Videre her i den byen her, så tenkte jeg, eller den byen her, hør her. Jeg må jo kalle byen nå. Jeg må jo gi den et navn. Det blir jo kult. Oi, nei, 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 nei. Sånn, ja. Nå kunne jeg vært så uheldig og ødelagt alt, faktisk. Fordi vann på redstone fungerer dårlig. Men ja, videre i den byen her så har jeg lyst til å lage noe sånn her pilbueskyting og ja, et hus, sånn markedshus og litt sånn forskjellige ting da som kommer her etter hvert. Og kanskje et svært lite hus, hør på meg, ja. Et hus da, som kommer opp der borte. En lang gang. En lang gang. Det får jeg finne ut senere, når det kommer. Det var egentlig det jeg hadde i dag, egentlig. Det jeg hadde på hjertet i dag. Så det. Det blir stream for fredager. Jeg prøver å ha stream hver fredag. Hver fredag klokka 9 gjør jeg mitt aller beste for å holde en livestream på YouTube-kanalen min. Så dere får tune innom. Si hei. Det setter vi veldig stor pris på. I morgen så tror jeg det blir streaming av norske byggelosser og Survival Island. Dr. General skal streame. Kai the Snake er på kamp. Det er ikke sikkert han rekker å komme tilbake, men vi håper på det. Tommel opp for at han kommer. Så ja. Det hadde vært kult, siden da blir det Survival Island hvis Kai kommer.
prøve å få med ponderen opp, mase litt på den. Yes, nei, men det var egentlig det jeg hadde i dag. Så blir det nok et nytt prosjekt i neste video som kommer. Kanskje det blir noe, jeg tror det blir noe mining jeg i, eller nei. Jeg skal ikke si hva det blir i livestreamen, men det skal bli spennende i hvert fall. Så yes, da snakkes vi. Newberg her, over og ut.